X on the Beach er snart ferdig innspilt og skal på norske TV-skjermer en gang til høsten, mest sannsynlig. Men jeg har vært der, ja, og dratt på House Tour med en liten magetopp. Se på der. Vi er utenfor huset hvor X on the Beach spilles inn. Vi snakker Norges mest skandaløse sex-reality noen gang. Hva skjer i sesong 2? Det aner du ikke. Men før den nye crowden kommer inn for å sjokkere oss på TV, så blir vi inn da for en liten House Tour. Jeg husker jo når Melinda kom inn, bare... Se her, det er dritfin! Da er vi i stua da, hvor, som jo ser litt sånn gøy ut, for det er sånn gammel sånn skipsredervifta, og det er et lite deilig bøtt dyr midt i stua, og det er liksom, det er her folk sitter og sånn, skal vi drikke lek, nøtt eller sannhet? Du må suge Kristian! Og så gjør du det selv om du blir filmet overalt, men det er jo her stua hvor de ligger og slekker av, koser seg, har drikkeleka. La oss gå videre. Her er det da, de lager seg deilig mat, folk skal bli drit av. Vi har øl, vi har vin. Å nei, selvfølgelig. Finnes det mennesker fremdeles som drikker Smirnoff Ice? Men la oss gå til det viktigste, soverommet. Her er da første soverommet i X on the Beach. The Essentials Kondomas. Verdens minste badekar. Dass. Vi har dusj. Her har vi da det minst nødvendige X on the Beach. Kleskap. Trengs kleskap i X on the Beach? Nei, fordi folk bruker ikke klær. Kom. Nytt sted! Her har de bygget. Her var fint da! Litt blomsterputs, hvite greier, bygd opp litt sånn TV-rekvisitta. Ja, så er det jo her også, man blir sånn trist av å være. Her valgte vi å si, du er stygg, du er feit, du er bleik, du er hore, hater deg. Og hele Norge tenkte, nei, nei, nei. Du er stygg, du er feit, du er bleik, hva faen? Her har vi da kanskje det dummeste i hele villaen, nemlig verdens mest nytteløse svømmebasseng, som kanskje er 4 centimeter. Å Gud, svømmebasseng, la oss bade! Ja. Her inne var det da sekskant skjedde for første gang på norsk reality, og merket jeg ble litt sånn glad og flau på samme gang. Melinda kom springende, og det var liksom 4 andre damer på. 1 dame, 2 dame, 3 dame, 4 dame, 5 dame. Du er liksom flombelyst, har et kamera rett til fleisen og har sekskant. Det er så vilt. Her driver folk også rigger, vet du, til X on the Beach. Han gjør klar kamera for å filme med synd og galskap på norsk TV. Da skal vi, mine kjære venner, til Svitta. Det er hit TV Norge sender folk hvis de har lyst til å få litt mer sex på TV. Herregud, Svitte! Inne her så lukter det en slags blanding av parfyme, sigg og sæd. Har ikke plass. Da er vi jo på stedet hvor folk ligger og chiller og bare sier sånn, fy faen, tenk at dette er livet mitt, og man glemmer at man er på TV. Jeg må jo liksom, når jeg først er her, som jeg gjorde på Paradise Hotel, prøve bassenget litt. Ok, verdens grunneste basseng, eller? Jeg blir litt djupere da. Ok, jeg blir litt djupere her bort. Her kan jeg kanskje bade. Ja, jeg tror i hvert fall vi kan slå fast at bassenget i X on the Beach er under 2 meter. Og da har vi da sett villaen her, hvor synd, sæd og skam blandes i skjønn forening, og det skal vises på TV. Og det blir spennende å se det, rett og slett. Takk for at du fulgte denne house-touren. Ha det. Herregud, nå koser jeg meg. Herregud, nå koser jeg meg. Det var gøy da! Det er god gutten, jeg ble så stresset når du holder på en sånn speedo. Da blir jeg så flau. Og julemage, springende rundt på X on the Beach. Det var helt nydelig. Ja. Etter 40 kilo ribbe og pinnekjøtt, så nei, også, kunne man valgt på. Crop is top. Au! Crop is top. Men det var bare... Det er jo veldig artig å være inn der, for man tenker, man ser det på TV særlig sånn, hæ? Og i fjor, da Siri og de var der, så skulle de lage House Tour, men så ja, kom de inn, så var det sånn, dette var ikke så pent som vi hadde trodd, nei, så de valgte å ikke gjøre det. Seriøst? Da hadde de jo bygd om litt. Da har de pusset opp fordi du sa det. Pusset opp litt. Alle i produksjonen var veldig bevisst, sånn, ja, dere liker jo ikke hvordan det ser ut. Og bare, jo da, det var fremdeles mye brun furu og litt merkelig, men det har blitt penere. Du er så oppsnasen gøy. Men du har møtt alle deltakerne og sånn, hvordan var de? Var det gøy? Deltakerne var gøyalt, altså. Jentene var litt sånn, jeg vil si, jentekassen var god, var mer variabel enn guttekassen. Det var noen, wow, og så var det noen, og så var guttekassen veldig, du ble litt sånn glad i de. Ble du glad i de? Ja. Og jeg kan jo si til din fordel, du som er trøndelagsfetisjist, Trøndelag dominerer. Rett og slett. Og så amazing! Elsker Trøndelag. Rett og slett. Jeg tror konklusjonen er, vi gleder oss til X on the Beach, jeg vet ikke om det kommer, blir det til våren, eller blir det til høsten, mest sannsynlig til høsten, men det blir en sesong 2, og den tipper jeg blir bra.